folkens, velkommen til en ny YouTube-video, og i dag så har jeg tid til å litt deg selv med Asger. Hei, Asger. Hei, YouTube. Ja, jeg tror nok det kommer til å bli veldig gøy. Får du se hvordan det går? Her har jeg et kjøpt, sånn at jeg har kjøpt. Ja, snart så skal Asker og jeg ta en kamp sammen mot to andre personer. Hvor er det, Bård? Ja. Håper nå på at det går bra, da. Hva er det for deg, da? Ok. Og sånn. Ja, jeg lager litt. Ja, bor det litt med liten som råd. Ja. Og du har gulet med å ha Sparky. Jeg gir det. Her kommer han rundt hans. Det er en jævlig hans. Å, herregud, jeg tar med Sparky. Jeg har fått Sparky. Det er så vant. Ja, jeg har kjempeslett. Jeg sprenger det. Det er veldig dritt. Det viktigste er å få folk ferdig til å gå. Men du. Du satt ut. Vent, jeg satt ut. Har du lønner? Nei, du har lønner. Da satt du ut den på venstre etterpå. Hvorfor har jeg funnet alt? Jeg har satt ut lyset på meg her nå. Ja, nå er det ikke mye, men... Yes! Vi tar på meg. Jeg vil begynne med å vise folk på høyre siden. Jeg får ta meg til å gjøre hodet på meg. Så åpner jeg kronerskista mi. Men dere, bare så ikke vet jeg, Asker er faktisk i Arena 10. Og jeg bare er i Arena 10. Ja, på gamle brukeren min, da var jeg i Arena 9. Nei, vi må bare gå på skolen.
del av kommentaren lite idag. Jag sätter tax. Jag tänkte komma ner i mega pushen så att jag var vans på sidan till oss nu. Jag bara följer på mig. Ska jag sätta Tomb Raider? Kjempeslettet mitt. Hvis du kan bruke saksken. Da kan jeg oppgradere kjempeslettet mitt. Ikke hvert fall, bare for å ha litt bittelikant innom denne kameraet. Ja, jeg vet. Så mange jeg gjemt her da. Jeg har noe bittelikant innom. Men det er ikke sant da. Nei, så er det der da. Men da skulle
Husk å legge igjen en like på videoen her, så snakkes vi senere på en ny video.